herregud, jeg glemte jeg noen data det. 15. desember. Det er 9 dager til julaften. Og klokka er nå litt over 10. Jeg våkna sånn 7:30, tror jeg. Jeg skal snart ut av leiligheten igjen, men fytterakkeren er så... Åh, det er så jævlig kaldt. Nå så tenkte jeg å vise dere hva jeg har bestilt fra Junkyard denne måneden her. Og det innebærer da julegaver til venner og familie. Så jeg tenkte at vi kan gå gjennom det. Jeg har en ting som jeg bestilte til meg selv, og det er den t-skjorta her. Som er bare en oversized brun t-skjorte fra Yoke, som jeg brukte på trening i dag, fordi jeg bestilte den opprinnelig på trening, slash vanlig. Og så har jeg selvfølgelig rabattkoder. Jeg har Amalie O20 for 20% avslag på fullprisvarer, og Amalie O10 for 10% avslag på salgsvarer, og den her som dere kan bruke i fysisk butikk. Så let's jump in. Ok, det første her er et par sko fra New Balance, og jeg elsker det. Og de her har jeg bestilt til Linda. De ser sånn her ut. Altså, se så jævlig kule. Oh my god. Jeg har jævlig lyst på de selv. Oh, herregud. Og så er det sånn litt refleks på den. De her var sjukt, sjukt, sjukt fine. Faen at ikke vi kan byttelåne sko. Vi har forskjellige skostørrelser, dessverre. Dette er da New Balance MR5300SMG. Ja. Og neste jeg bestilte til hun er en joggebukse fra Junkyard som ser sånn her ut. Det er bare en helt sånn basic, fin joggebukse med snøring i livet, og å herregud, den her hadde sjukt deilig sånn pusestoff inni. Hvorfor har jeg ikke bestilt den her til meg selv nå? Altså, jeg synes jo at noe av det beste å gi til hverandre til jul er jo koseklær eller pysj. Fordi, altså, alle setter pris på chilleklær, og så da fornærmer du ingen sin stil ved å bestille noen klær til dem. Ja, så bestilte hun den her. Jeg tenkte ikke åpne opp, men en hettegenser fra Dime. Det er i hvert fall en grå hettegenser som, ja, jeg kan legge inn bildet her så dere ser. Og så er jeg ganske sikker på at jeg bestilte den her til hun, fordi hun elsker også Cabo de Company. Jeg fikk en bit av basilien, så den her har jeg fra før, og jeg elsker den. Det står bare The Cabo Company, eller Cabo Company foran. Og så har den sånn her bak, og den er veldig kul. Veldig kul og veldig fin. Er du misunnelig, snusken? Hadde du også lyst på klær? Jeg elsker de t-skjortene. Jeg kan ikke gatekeepe de, fordi de er favoritt-t-skjortene mine. Altså sånn, det er verdens beste fit, verdens beste. Altså, de er så bra. Jeg elsker Cabo de Company. Til pappa så bestilte jeg en crewneck til pappa fra Nike. Nei, her er crewnecken. Ja, en crewneck og joggebukse som matcher, så den kan se litt kul ut. Jeg hadde veldig lyst på en ny joggebukse, men jeg var sånn, du får et sett, sånn er det bare. Og det hadde vært dritkult i, på en måte, på meg og Slay. Og så er det han Sivar. Da valgte han seg ut en ny Sweet Skateboards bukse, fordi han har også blitt bitt av basilien. Dette er verdens beste bukser. Hvis du vil ha en sånn low waist, loose fit, disse, de er det beste. Han bestilte de en sånn mørk farge i extra small, fordi de her er ganske store i størrelsen, bare sånn det er sagt. Man burde gå ned 1-2 størrelser. Spørs hvor baggy du vil ha den. Hvis du vil at den skal sitte perfekt, gå ned 2 størrelser. Hvis du vil at den skal sitte litt loose og slakt i livet også, gå ned 1 størrelse. Veldig fin. En haug av de buksene her fra før, og jeg elsker de. Nei, de er perfekte for hvem som helst, bortsett fra de som har hatt disk.
lusfitt da. Og så bestilte jeg den her genseren som jeg har selv, som jeg bestilte forrige måned fra Yoke. Den her er mørkeblå. Den er mørkeblå, bare en sånn vanlig crewneck som er veldig fin, og jeg er veldig glad i den. Så bestilte han også den her, som er en sånn... Den her var sjukt fin, jeg visste ikke at det var fleece. Det er fleece hettegenser, hvis du ser her. Ja, det er i hvert fall fra Sweet Skateboards, og det er en sånn fleece hettegenser. Altså, jeg tror egentlig ikke han var klar over det, for jeg tror ikke han er noe jævlig glad i fleece, faktisk. Men hadde jeg visst det her, så hadde jeg tatt den her for lenge siden. Altså, så sinnssykt deilig. Altså, se så digg. Åh, den her var sykt digg. Altså, fytti rakkeren, så digg den var. Sånn at han sier var igjen, så bestilte han seg enda en hettegenser. Den ser sånn ut. Og det er vanlig stoff. Den er vel fra District 46. Fin og søt. Og så har vi Rebecca til slutt her, men jeg skjønner ingenting. Ja, hun bestilte bare bukser, så hun bestilte også en Sweet Skateboards bukse fra, ja, denne Sweet Big Skate i svart. Så, altså, akkurat samme som jeg bestilte til Sivar, bare i svart. Altså, jeg elsker de her. Jeg tror jeg hadde den her før, men at den var en størrelse for stor, jeg er usikker. Men hvertfall, de her er favorittbukser. Alle burde kjøpe de. Som på ekte, det er de beste buksene jeg vet om. Og så bestilte hun en bukse fra, eller ønsket seg en bukse fra Cava & Company. Eller The Cava Company, som har sånn i livet. Wide leg. Og så har den sånn brodert inn her. Altså, jeg synes buksene fra The Cava Company er dritfine. Lus. Jeans, veldig fine. Og så det siste så bestilte hun disse dressbuksene her fra Junkyard. Som ser sånn her ut. Jeg har vurdert å bestille de her selv liksom, for jeg synes de er dritfine. Men ja, de er sånn lusfit, bare sånn Hawaii-bukser, holdt jeg på å si. Dressbukser. Så det er det jeg har bestilt til familie og venner til jul fra Junkyard. Jeg synes det er veldig gøy å kunne på en måte bruke kvota mi på andre i stedet for meg selv, siden jeg får klær fra Junkyard hver eneste måned, og jeg synes det er på tide at jeg gir litt, eller, altså, jeg har gjort det her, det har blitt en tradisjon at jeg gir gaver fra Junkyard til familie og venner, så jeg håper familien min blir fornøyd. Nå skal jeg faktisk kjappe meg av gårde. Oi, oi. Jeg vet ikke helt, jeg er helt i feriemodus. Jeg visste ikke at det var fredag i dag engang. Eller, jeg visste, men jeg glemte det. God 16. desember, folkens. Nå tenker jeg vi bare åpner kalenderen fort. Sånn fy, dere vet. Den begynner å bli lett nå, for å si det til han. 16. Den er svær. Faen. En dildo. Som man kan sette fast på ting. Yes, det er jo greit å ha. Kommer til å gi bort den. Sour strawberry! Jeg likte de her. Det var sukkerfritt godteri, men det er jo ikke, det er jo sikkert sukkerin eller noe, så det smaker jo ikke. Det smaker jo veldig obvious, ikke sukker. Ja. Luksuskaffe. Da har jeg vært på Brown Rehab og fiksa bryn og vipper. Jeg pleier å ta total lift, som betyr at jeg tar både brynsløft og vippeløft. Altså brynslaminering og vippeløft. Og jeg elsker det. Og vippene mine, altså de ser ut som at jeg har noen vippe-extensions eller et eller annet. Jeg elsker det her. Så jeg går i hvert fall til Mia Kvist på Brown Rehab, og jeg anbefaler alle å gjøre det, og alle der er flinke. Men jeg elsker Mia. Nå skal jeg hjem, ta bussen hjem, hente en pakke, og så skal jeg vaske leiligheten i dag og få spilt inn et samarbeid, og det er planen for i dag. Heisan, nå har klokka blitt sånn 3:30, men etter at jeg kom hjem så kom en vaktmester med en gang, eller et eller annet, og skulle hjelpe meg med de haspene på vinduene, men det er jo ikke det som er problemet. Det er jo det at den lista innenfor vinduet der er helt tørr. Det betyr at det trekker som faen fra vinduet der. Og så har jeg vasket hele leiligheten. Faktisk vasket. Jeg har vasket gulver og alt. Nå så skal jeg redigere Vlogmas, få den ut i kveld. Ikke den dere ser på, men en annen. Og så skal jeg egentlig bare ha en skikkelig meg-helg. Jeg har ikke planer om å dra ut eller noen ting den helgen her. Så planen min er egentlig det i dag å spise nudler. Eller bestille meg sushi, kanskje. Jeg tror kanskje det blir sushi, altså. Jeg har litt lyst på det til middag i dag. Jeg har nettopp fått spilt inn
og redigert ferdig et samarbeid som skal leveres i dag, for det skal ut på søndag. Herregud, jeg kommer ikke over brynene og vippene mine. Og så er jeg full gang med å vaske klær til jeg skal hjem til jul, sånn at jeg har ting å ha med meg hjem. Så det er egentlig ingenting som skjer. I morgen tenkte jeg at jeg skulle få kjøpt noe gavepapir, fordi det jeg kjøpte var så glittret at teipen sitter ikke. Så må jeg få pakket av gaver da, i helga. Det blir gøy. Det gleder vi oss til. Men jo, jeg tenkte jeg har fått noe her, som jeg har bestilt, som jeg har glemt. Jeg gjemte hele den konvolutten her, og glemte at jeg hadde bestilt det, men det det er sånn, det er fra Sticky Tech, bestilt fra USA, tror jeg. Så det ble jævlig dyrt til sammen da, med 12. Det tenkte jo ikke jeg på. Men, jeg har i hvert fall bestilt til Nintendo Switch min. Ja. Er det, følger det ikke med bruksanvisning her, eller? Så jeg tenkte at jeg skulle prøve å sette på det her nå, og så Nintendoen min et nytt liv. Da har jeg bestilt meg sushi, og så skal jeg se på, Joakim sin nye episode med pornoserien hans. Nye serien av den nye serien til Joakim. Ja, skal jeg kose meg. Og se på dette, jeg har tent lyset og koset meg da, vet dere. Wow, det blir en hvit jul, mest sannsynlig. Høres ut som en drittunge når jeg sa det. God 17. desember, er det ikke det? It is indeed the 17th. Planen for i dag er å få kjøpt gavepapir, så jeg får pakket inn gaver, siden jeg skal hjem starten av neste uke. Og så skal jeg hente en pakke, som er et stykke unna. Det gruer jeg meg til. Herregud, livet er vanskelig. Så skal jeg ta litt Tad Rebel i ansiktet, for nå er jeg veldig bleik. Og så skal jeg få begynt å kanskje pakke litt. Eller det trenger jeg ikke gjøre for neste uke, men altså planen er egentlig å bare være hjemme denne helgen her. Men Rebecca maser på om jeg skal være med ut, og jeg, mest sannsynlig skal jeg ikke det. Fordi jeg orker ikke, og jeg vet at når jeg drar hjem til jul så blir jeg så sliten. En massasjer, den kan man jo bruke på ansiktet til og med. Sukkerfri protein buttons. Jeg må teste. Oh hell no. Oh hell no. Nå har jeg vært på butikken. Jeg har smørt meg med Tan Revel, og det gjorde jeg før jeg gikk, og det snøer så mye at det sikkert har blitt litt flekkete, for det har snødd meg rett i trynet hele turen. Jeg har vært på butikken i hvert fall en bitteliten tur, for jeg gir for å hente en pakke. Men på butikken så kjøpte jeg sånn her. Herregud, hva heter det? Gavepapir? Jesus Christ, jeg kan pakke inn gaver. Nei, kødder du? Det er det minste gavepapiret jeg har sett i hele mitt liv. Hva faen, er det 5 arken her, eller? Er det kødd? Få se hvor lenge den holder, da. Så kjøpte jeg meg litt godteri. Vann. Granatepplevann. Nå er planen egentlig bare det at, altså fordi jeg hadde egentlig tenkt å trene i dag, men så glemte jeg det. Fordi med en gang det er helg for meg, så er jeg helt offline på trening. Nå har jeg tatt Tan Rubble og litt forskjellig, så jeg tror jeg bare skal se an enten i kveld, eller så trener jeg i morgen, så det er ikke noe stress. På butikken og kjøpte mer gavepapir. Det er jo bare 2 meter oppi her, så det har ikke noe rart. Og så har jeg fått en pakke. For jeg har ikke vært i postkassa mi på lenge, så jeg mistenker at dette er boka til Hanna. Oh my god! Så sykt å holde den. Altså, dette er Daily Habits-boka til Hanna, som er en takknemlighetsdagbok. Koselig hilsen, og den er, herregud. Jeg gleder meg til å bruke den her. Jeg er veldig dårlig på å bruke det, men jeg skal bruke det. Det skal jeg. Hei. Gjett hva jeg spiser? Ramen. Og så skal jeg se på TV. Vi har det skikkelig chill her nå. Herregud, mask. Blåser til lyset der. Ja, vi skal bare kose oss, se på TV og bare chilleren.
I dag det søndag. Jeg har tatt på meg treningsklær, fordi at jeg var jo bare hjemme I går, så I'm feeling good and fresh, så jeg skal på trening, og så tenker jeg at jeg kjører bryst I dag, og så I morgen starter jeg da med legs, som jeg pleier på en mandag, og så skal jeg få trent da mandag, og så tirsdag også, og så skal jeg hjem på tirsdag. Skal vi åpne julekalenderen sammen? Da skal vi åpne kondomeriet. Det 18 I dag. Toybag. Enda mer forbannet tyggis. Altså, hvor mange tyggiser skal det være oppi her da? Beklager utaknemmeligheten, men jeg så jævlig lite glad I... Jeg liker absolutt ikke tyggis. Men ja, nå skal jeg lage meg litt frokost. Kaffe, kanskje. Nei, jeg har ikke noe melk, så det blir ikke noe. Og så skal jeg komme meg på trening etter hvert. Klokka 10:50, altså. Så det ikke så tidlig på morgenen, men jeg kjente at jeg måtte sove ut. Beklager, jeg glemte helt å... Jeg var med på trening, men jeg hadde I hvert fall bryst og triceps økt I dag. Bryst, skuldre og biceps, det der? Og så det søndag, men jeg vet ikke hvorfor Kiwi åpen. Kanskje det sånn julegreier de driver med, at folk skal få tid til å kjøpe alt de trenger og litt sånn forskjellig. Så jeg kjøpte varer som kan stå lenge, fordi jeg har ikke noe brød, så da kjøpte jeg rundstykker. Disse veldig gode, og det fullkorn, og så smaker det ikke sånn. Og så kjøpte jeg restaurantepizzaen. Jeg liker den her skikkelig godt med mozzarella. Da tenkte jeg at middag I dag. Det var 2-pack. 2-pack! That's good! Og så kjøpte jeg pytt I panne, for det digg å ha. Da har man alltid noe mat I kjøleskapet. Eller I fryseren. Og så kjøpte jeg I kaffemelk, for den kan også stå ganske lenge. Pesto står jo for alltid, og det noe jeg alltid har I kjøleskapet mitt. Avokado, fordi at jeg skal bruke det nå. Nå... Jeg bare skal pakke det jeg skal ha meg hjem. Og så har jeg en pizza I ovnen. I ovnen. Pakker I denne. Jeg skjønner ikke hvordan jeg skal få med meg alt det jeg skal ha med meg igjen. Altså, byen I Tønsberg jo åpen og åpenbart, fordi det jo ikke korona lenger. Men, oh my god, jeg skal være hjemme I sånn nesten 2 uker. Og jeg har liksom 5 party-outfits. Og det har tatt hele baggen. Og så skal jeg ha med treningstøy, koseklær, vanlige klær, sminke, hår, altså... Jeg blir helt gæren. Oh my god, how does this work? Hvordan skal jeg få til det her? Og så tenker jeg at hvis jeg skal ikke trene så mye I Tønsberg, så jeg kan liksom bare ta meg 1 tights. Og heller liksom 3. Jeg tenker ikke jeg trener med 3 ganger. Så 3 topper da. Så jeg tar med den. Og den, det går sammen. Dette tightsen. Sånn. Så må jeg ta med en sports-BH. 2 sports-BH'er. Sånn. Nå har vi det. Sånn, der har jeg treningstøy. Den baggen der, jeg vet ikke hvor svær den men den fra Reigns, og den stappfull nå nesten. Der får jeg plass til treningstøy, og så kanskje jeg får plass til pysjen min da. Sånn, og så har jeg jo, jeg skal jo ha med Swix. Det nye Swix-settet mitt. Ok, så jeg får reise I den her, med Dickies-buksa som jeg skal ha med meg. Fuck ass. Så må jeg jo ta med enda en bag, og så har jeg med en svær IKEA-pose med masse gaver. Så skal jeg ha med katt. Og jeg orker ikke engang å tenke på hvor jævlig det blir å få med seg alt hjem fra julen med gaver og sånt. Oh my god. Jeg tror kanskje jeg må kutte ned på partyoutfitsa, men jeg har egentlig ikke med meg så mye heller av partyoutfits. Bare med svart klær. Men jeg føler sånn, jeg bruker aldri egentlig så mye svart, med mindre det jul. Men så må jeg jo ha med meg sko. Jeg har med et par høyhæla sko, og så skal jeg ta med meg Uggsa. De skal jeg ha på meg, så tenker jeg må jo ha med meg joggesko hvis jeg skal ut på byen. Jeg kan ikke bare gå med de Uggsa hele tiden. Helvete. Dette blir for mye for meg. Nei, jeg har pakket sminke. Jeg har pakket det meste av partyoutfits og sånn. Truser og sokker, toalettsaker må jeg pakke I morgen. Så jeg har med 2 par vesker. Det vits, liksom. Og hvor mange jakker skal jeg ha med? Jeg har med en blazer. Og så har jeg faktisk jakker hjemme I Tønsberg, faktisk. I det. Da har jeg. Må ha med ullsokker, ulltøy. Å, dette her blir vanskelig.